tilbake med Blomster-Johan klokka 12.00 på TV 2. Hva det som skjer her da? Plutselig ligger han der. Nei, så går de! Så velter det bak der, og det hopper seg. Nei. En til som velter. Ja, så det velt i hovedfeltet. Var det Tony Martin som sto der? Her, og Thor kommer seg akkurat rundt, men han mister nok veldig mye fart. Nei, Thor, dette her skal du ta. Dette skal du ta, Thor Husom. Han gliser. Dette skal du klare, Thor Husom. Grider. Det er...